Nam-nam-livet som det er gitt oss med lys og mørke, bly og gull og død. Vi er nesten Gud selv nå. Vi er allmektige. Vi kan bestyre livet. Vi kan kontrollere samfunnet. Vi kan designe naturen. Det forferdelige skal ikke skje. Hvis vi bare investerer nok av vitenskap og teknologi, så kan vi... Så er det vi som er høvedsmannen, som de sier på Røst. Og så kommer døden og destabiliserer den stormannsgalskapen vår. Og sier... Nei, det er jeg som er sjefen. Og den siste forklaringen tror jeg, at vi tåler døden så dårlig, og derfor drømmer oss inn i udødelighet, er at Gud for veldig mange i dette landet nå er død. Og jeg innbiller meg at hva for mange av oss greier å dø da Gud var her.